så dette er Senkveldduellen Europa. Det er imponerende. Det må jeg bare berømme dere for. Ja. Det sto ikke på innsatsen her, altså. Ja, det Dere ga gjorde ikke alt. det. Vi har på en måte fått i oss sperm fra 4 forskjellige dyr, men vi har ikke sugd dem. Nei, det er noe med... Nå, kjære karer, det er jo dette trofeet det står om. Ja. Vi har en del yngre seere, Harald. så Ja, vi skal vi bare ta ta den? Ja. Vi kastrerer pokalen, men dette er det det står om. Har dere en god følelse, eller en dårlig følelse? Jeg ble jo kvalm bare så dette klippet her nå. Jeg tror ikke vi har gjort det bra, altså. Det som kom litt dårlig fram fra det var at jeg spiste kanskje i hvert fall en hel av de testiklene til Gustav. For han var litt sein, og det gikk jo på tide her. Så... Ja, det er bra. Vi får se om det holder. Vi hadde et jevnt sig, så jeg har en rimelig god følelse på det. Da setter jeg på den her igjen. Jeg får en god følelse. Da er øyeblikket kommet. Vi skal kåre en vinner. Hvem er flinkest til å spise testikler? Er det Gustav Nilsen og Jonas Kinge Bergland? Eller er det Thomas Numme eller Harald Bieber Rønneberg? Vi setter over til vår dommer og testikkelkokk Ljubomir Erovic. One team have 46 minutes. The second team have 37 minutes. But the winner is... What do you know? What do you think? Thomas and Harold. Thank you. Bra jobba. Jeg vet ikke om det er noe bra konkurranse å vinne. Thomas! Der har vi en.